Nå skal jeg si litt om noen sånne sentrale element. Vi har sett på noen i forrige time, så skal jeg ta noen, stort sett noen definisjoner nå da, som er viktige. Og så ser jeg på noen eksamensoppgaver etter det. Så det siste, så noen... Og det er selvfølgelig definisjonen av forretning. Det er viktig. Så den har fire elementer. Sant? Så vi må huske. Så det er greit å huske, ok, forretningsprosess, da må vi få med fire element på et eller annet vis, rekkefølgen de kommer i og så videre, det er ikke så nøye da, men det som er viktig det er å få med hva er en forretningsprosess, så må jeg definere det. Så det ene som er med, det er jo aktiviteter, skriver ikke opp hele, aktiviteter, et sett med aktiviteter, sant, som utføres i to eller flere avdelinger eller funksjonelle enheter, ettersom vi kan kalle det. Det er det jo i hvert fall. Og hvorfor gjør en det her da? Utføres i to eller flere avdelinger for å lage... Jo, for å lage produkt eller en tjeneste. Produkt eller tjeneste til kun til en kunde. Ansett aktiviteter, to eller flere avdelinger, lage produkt eller tjeneste, tre kunde, fire element. Hvis jeg bare tenker litt logisk, så husker jeg en som regel de da. Det er noe du gjør for å, i to eller flere avdelinger for å lage noe for en kunde. Og det andre som er litt viktig, det er ERP-system. Eller det som boka det vært nå, så kalles det ofte et enterprise system da, men det er noe i det her kurset så bare mener jeg det samme da, så og det er også fire elementer her da, fire der, så vi hadde før det er et prikk, og det er et, ok, først og fremst er det jo et IT-system. Det er det ene element, og hva gjør et sånn forretningssystem da? ERP-system, forretningssystem, virksomhetssystem, enterprise-system, jeg kan skrive inn et forretningssystem på norsk, forretningssystem, det er det samme, eller noen kaller det virksomhetssystem. For eksempel Høgskolen i Molde har jo brukt ERP-system, selv om vi ikke er en forretning i den forstand kanskje. Men vi er nå en virksomhet i hvert fall, så noen liker å kalle det virksomhetssystem på norsk, og noen kaller det forretningssystem, og noen kaller det bare ERP-system og så videre. Så uansett så brukes det til noe. Og det er det som er, hva er et ERP-system? Det som karakteriserer det, det er et IT-system som... Som støtter og automatiserer forretningsprosesser. Så det er to ting
Så vi vet jo det støtter å automatisere et IT-system, det støtter å automatisere forretningsprosesser, og vi vet jo hva en forretningsprosess er nå, for det har vi jo definert her. Så for så vidt så dekker egentlig det definisjonen da, hvis den vet nøyaktig hva en forretningsprosess er. Men en føye som regel på da, to ting til her, støtter å automatisere forretningsprosesser, ved å, hvordan er det de gjør det, de her systemene? Jo, det ved å integrere operasjoner og dele data i hele organisasjonen. Integrere så det blir fire ting. Det er å integrere operasjoner og dele data. Det er jo, kan vi skal si at det er jo det litt av det som hvis du utfører en forretningsprosess i to eller flere avdelinger, så integrerer de operasjoner, kan vi si, det som ligger i det. Å dele data i hele organisasjonen, det gjør du jo da i et ERP-system via den databasen. Så vi kan se at alle er knyttet sammen til samme system. Og så nevnte jeg litt til det her systemet her da, så er det litt greit å så forholde seg til to ting da. Jeg skal bare skrive det under her, skal jeg tegne det opp etterpå da. Det er da, det er arkitektur da, arkitektur, skal vi skrive det, for det er tur, og da har vi systemet sitt arkitektur, eller ERP-systemets arkitektur. Så det er de komponentene som er i de her systemene. Det er veldig standardisert. Og så er det da IT-plattformens arkitektur, hvordan maskiner og nettverk du bruker IT Plattformens arkitektur. Og hvis vi holder på med de her fire elementene da, så kan vi jo gjøre det likevel. Her er tre elementer, så jeg skal tegne opp noe etterpå, elementer på arkitekturen til ERP-systemer, og plattformen har også tre elementer, kan vi si. For det er noe med administrative datasystem eller forretningssystem, virksomhetssystem, alle de har tre komponenter da. Vi kan se her, det er, kan skrive det her oppe, er og det er da tre ting. Det er UI, eller brukergrense, user interface, UI, face. Ok, og så har vi noe som heter logikk, og så har vi data. User interface, ja, det er jo få data inn, ut, sånn, så det er jo typisk en
en PC eller en mobiltelefon eller nettbrett, et eller annet, så gjør at du får data inn og ut. Logikk er det jo det som sammenheng mellom aktivitetene da. Sørger for sammenheng sant. Så vi har jo tegnet masse sånne modeller som det her. Men hva er det som gjør at okay, den ene kommer foran det andre? At det må jo være, det er et eller annet i programmet her som passer på logikken i prosessen, eller rekkefølgen, workflow, eller hva jeg skal kalle det. Så det sørger for sammenhengen mellom alle aktiviteter, og så i logikken da, så utfører det også beregninger. Hvis du for eksempel skal finne ut hva er totalsummen av en salgsordre, så videre, da, utføre beregninger. Det kan i hvert fall utføres her. Utfører beregninger, hvor mye er igjen på lager og så videre. Hvis jeg selger 10 stykker, så må det jo trekkes fra 10 på lagret. Så det gjøres her. Og de kan være ganske komplekse da, for også da, så det kan være mye beregninger, og det kan utføres salgsprognoser og mange beregninger i logikklaget da. Så data. Og det er jo tre typer data som dere nå vet om, sant? Det er organisasjonsdata, så er det jo masterdata, og så er det transaksjonsdata. Så de kjenner dere jo til. Så enkleste måten å tenke på det her, det er hvis du tar en, la oss si at du tar en bedrift da, så stabler du alle salgsordrene for eksempel oppå hverandre for et år. Da får du forhåpentligvis en svær bunke da, hvis de selger mye. Og så hvis du ser på hva er det som står i alle de salgsordrene nedover da, så ser du at det er noe som varierer for hvert eneste salg. Det er antall varer som er bestilt, datoen og så videre. Det er transaksjonsdata. Og så er varene som står inni her, det er jo navnet på varene, det er masterdata, og det er gjerne, de går igjen i mange ordrer. Det som er unikt for hver ordre, det er transaksjonsdata. Dette går igjen i mange ordrer. Og organisasjonsdata, det er jo den bedriften du selger i, så den er jo, går igjen i alle ordrene. Sånn, så hvis du har, så bare tenker oss en svær bunke med ordrer, så er det lett å tenke seg, hva er forskjellen på de her? Her varierer for hver ordre. Det varierer ikke så mye, og den er fast. Det er flere ting, ja. Så det er jo de tre tingene der, da. Så er det da, ok, dette er jo sånn det er inni alle ERP-systemer. Nå hører vi om cloud computing og tjenesteorientert arkitektur og så alt mulig rart av sånne så måter å få det der til å virke på da. Så det er jo IT-plattformens arkitektur, så vi har da det, hvilke hjerne er det du kjører det her på da, IT-plattformens arkitektur. Og da er det typisk deler din da en maskin, to eller tre maskiner, eller kan vi si mange maskiner da, man. Så hvis det er en maskin, da har du jo alt, da har du altså at da har du at du kjører
UI pluss UI logikk og data på en PC da, eller på en datamaskin. På en maskin. Så alle de tre lagene der borte, det kjører du på en maskin. Og et typisk eksempel da, hvis du har et program, for eksempel du tar Excel, da kan du jo i Excel kan du gjøre utrolig mye. Du kan lage et helt ERP-system i Excel faktisk. Men det er skikkelig grisete, men du kan få det til å virke, særlig hvis du programmerer litt Visual Basic, men det er for eksempel sånn, så kan du ikke få ting til å henge sammen, så hvis du har en kunde, så selger du noe til den kunden, for eksempel en sykkel, så vet du at det produktet er solgt til den kunden, men for å få det til å henge sammen, de to tabellene, produkttabellen og kundetabellen i Excel, det er ikke lett, det må du passe på selv det. Så du må passe på at ting henger sammen selv i Excel, du får det ikke, det er ikke noe, så alt må du passe på selv, men alt kan du gjøre her da, det henger sammen i en klump, og det er bare sånn en bruker også, det er vanskelig å dele det her og så videre, så Excel er dårlig da, men du kan jo til det bruke da, det er bra til mange andre ting, men til sånn forretningssystem så er det elendig. Excel kan vi tenke på litt sånn, det foregår jo alt, det å bruke grensesnittet er der, hvis du gjør beregninger så gjør du det rett inn i regnearket, du kan jo tegne fint, og dataene dine, alt ligger sammen i en suppe, kan du si. Det fine med det er at du ser jo alt med en gang da, så du har full oversikt. Hvis det er lite og oversiktlig, så er det veldig bra. Når det er stort og mange folk involvert, så er det ikke så bra. To eller tre maskiner da, er det typisk sånn at du har brukergrensesnitt på en maskin. Altså en PC eller mobil eller noe. Sant? Og så har du logikk og data. Data på en maskin. Og den kalles gjerne den server. En maskin, server. For det er en tjenemaskin som er bruket til å få gjort beregninger og lagre data. Eller en kunde også ha, så hadde jo to eller tre maskiner, så en kunne ha UI på en maskin, og så kunne du ha logikk på en maskin, og så kunne du ha data på en maskin. Så da er jo det der, her vil jo være en applikasjonsserver, logikken, applikasjonsserver, og den siste er en databaseserver, eller ja, databaseserver. UI på en maskin, hva er PC eller mobil? Så dette er veldig vanlig da, som Microsoft Dynamics for eksempel, ERP-systemet deres er sånn som det siste her, ting som er lagd i Microsoft Access DB da, typiske av denne kategorien. To eller tre maskiner, så kunne sette på en parentese borte. Hvis dere Microsoft MS Access systemer kan vi si, eller og Microsoft Dynamics og ERP-system nå har vi i hvert fall, ta en av de har mange da, så videre, så det finnes en del litt enklere system vil jeg si da. Men så har du det bare at, ok, det finnes en skog av maskiner, mange maskiner. Og da er det sånn at UI kan kjøre på mange, kan kjøre på mange enheter, sant? Og det kan være
PC, mobil og så videre. Mobil, brett. Egentlig. Og så har vi tilsvarende da, så har du logikken. Logikk kan kjøre på mange enheter. Du kan du ha for eksempel, la oss tenke oss da at du har en som sånn salg, jeg kaller det bare, vi går også inn av salgsprosess, prosess, server. Du kan tenke oss det da, at du kjøper, du har noe som om salgsprosessen, det kan være sant, innkjøps, prosess, server, produksjon, vi kan ta de tre vi har hatt, så du kan ha masse maskiner egentlig, så er det ikke noe det er ikke noe skarpt skille hvordan maskin de går på. Tilsvarende med data her da, så data kan ha en, kan kjøre på mange enheter, kan ha da, så kan ha en, la oss kalle det da org data server, og tilsvarende kunne du hatt en master data server. Og en transaksjonsdata, så det at det er på mange maskiner, og dette er blitt sånn at det egentlig er et skille mellom ERP-systemets arkitektur her og maskinene, så det er det som er det vanlige, kan jeg si, eller det er det, i hvert fall dit alle skriver at de ønsker å bevege seg da, at det er ikke så farlig hvilke maskiner du har, vi får det til å virke uansett. Vi har applikasjon, og så kan vi sette den på en maskin, eller vi kan sette den på to eller tre maskiner, eller vi kan ta det på mange maskiner. Så det bruker jo typisk som begrep som virtualisering, for eksempel, det at du bare lar en maskin være late som man er mange maskiner, kan du gjøre, og så videre. Så det finnes mange teknikker da, så vi på en måte har skilt ut det som datasystemet gjør her, de tingene her med brukergrensesnitt, logikken og data, det er ting som du må ha på plass. Det har alle systemene, men hvordan du får det til å virke, det er et skog av ting, og det kommer hele tiden nye ting her. Cloud computing, som vi nevnte, alt det her, og det er litt vanskelig å få en skikkelig oversikt over, egentlig. Men en prøve, de fleste prøver egentlig også å si, ok, vi bryr oss ikke så mye om hvordan datamaskiner det går på. Det ideelle er at bedriften tenker på det her, tenker på hva de ønsker å få gjort. De tenker på hvordan de skal bruke det. Noen må jo sitte her og bruke systemet. Og nå er det jo mye, ja, for eksempel at det er støtte på mobiltelefonen, alle de appene og så videre som kommer nå. Det er veldig mye trykk på det. Så noen må jo, så det er veldig viktig for bedriftene, at det er støtte for det. Og så selvfølgelig logikken, sørge for at prosessene der henger sammen. Utrolig viktig. Hvilken maskin de kjører på, det er mindre viktig, men dette er fokus, sant? Og så dataene, her er også utrolig viktig. Holder rede på spesielt masterdata her. Det er et stort område, så hvis du googler masterdata position, så er det masse jobber, så du bare sitter med å organisere masterdata. Transaksjonsdata, der er det jo ikke så mye jobber rundt, for det er det som registreres hver gang du gjør et salg, sant? Hver gang du laster inn en app fra App Store, så registreres det i SAP. Hver gang du kjøper en flaske cola på butikken, så registreres det i SAP til Coca-Cola. Worldwide, alle colaflaskene i hele verden. Nike, alle de her store kjører jo SAP, og hver gang du gjør noe, så registrerer de det.
Og det er transaksjonsdataene, da, hvert kjøp og hvert salg. Og her og masterdata. Så alt det her må bedriftene, det er de veldig opptatt av å passe på. Og hvilke maskiner det går på, det er ikke like opptatt av. Det var de tingene da, hvis du husker alt det der og har liksom en viss forståelse av det oppi hodet, så har en bra oversikt over kurset da. Da skal vi se litt. På noen andre ting skal vi se på. Så det jeg tegner på tavla nå, det er det som står her da i definisjoner i lysarket. Jeg har bare forkortet litt. Og her er jo et spørsmål jeg kunne ha spurt som er en som er litt mer, han ser litt mer kompleks ut denne figuren kanskje, ved første øyekast i hvert fall. Masse piler og bokser og sånn, så det er jo Bo gjort sin arkitekturmodell. Men den har akkurat de samme elementene. Den har en organisasjon av prosesser og data, og det er det viktigste. Og så har den på siden her da, datasystem, altså plattformen datasystemene kjører på, infrastrukturen til datasystemene, PC-er og servere, nettverk og skrivere, operativsystemer. Det er det som er delt her i tre nivåer da. En maskin, to eller tre maskiner, eller mange maskiner. Så det er den infrastrukturen. Og her har han da ERP-system, nisjesystem, fagsystem, men alt som har med den type, det å støtte det her da, eller automatisere prosessene, allerede på data og så videre. Så jeg kunne jo spurt, for eksempel hvis jeg legger på en sånn her skisse, ok, ser dere, eller det finnes mange sånne skisser, så kan jeg spørre, ja, hva er sammenhengen med det her, med det vi har lært i kurset da? Og da har dere jo bare lært noen få ting, så det gjelder å finne plass på det inni her da. Går an å se på det sånn, ok, hvor er prosessene for eksempel, er det viktigste i forretningsprosesser? Hvor er prosessene beskrevet? Hvor er dataene? Hvor er IT-systemene? Sånn, så hvis man har de, så skulle det ikke være noe vanskelig å bare si noe kort om det. Den kan lese sånne figurer. Og hvis du lar det synke inn litt der, da, så ser du, ok, hvis du bruker et sånt datasystem, så får du jo god oversikt og kontroll med forretningsprosessene. Sånn at du kan bare sitte på skjermen, og hvis du er flink og taster de greiene, så finner du ut hva det skal være på no time for hele bedriften. Du kan se alt som foregår, enten både økonomisk og med hva folk gjør. Sånn. Så via det her systemet, så kan alle medarbeidere se alt, i prinsippet. Samtidig og uavhengig av hvor du sitter henne i verden, sant? Så dette er jo veldig kraftig da. Så vi hadde jo en student her en gang som hadde jobbet i, kanskje fortalte, men de jobbet med å selge som både Goodyear dekk da, sånne industridekk, jobbet tror jeg i Polen, og så solgte de, men så hvis det ikke var et dekk, så gikk jeg inn på SAP, så bare så ok, har vi et dekk i Polen? Det er sånn svære 2 meter store dekk, koster jo mange tusen da, så det er ikke noe lagerbare typisk, har det ikke i Polen, nei, så ellers, i Europa finnes det her, nei. Så ofte så måtte vi bare bestille det fra USA, da lå det på lager i USA, men nå ser vi en gang, først skal vi gå inn på stock requirements list, så bare ser hvor er det dekket henne da. Det er jo utrolig lett å gjøre når du har systemet, men det betyr også at hvis du har systemet oppe å kjøre, da, så behøver ikke folk å sitte i lag sånn som de gjorde før. Så da kan du bare benytte til å distribuere de integrerte prosessene til partnere. Så hva er vitsen med å sitte og gjøre ting selv? Da? Egentlig, du kan bare gi dem et skjermbilde, tilgang til prosessen din, så kan noen andre gjøre det for deg, hvis du ikke er spesielt interessert i det.
Så det skjer jo nå overalt da, at folk bare setter ut ting. Så hvis du har den her figuren da, og i hodet skulle du tenke deg, du sitter, så hver av de elementene her lager fakturaer, mottar betaling, kan jo sette ut, lager fakturaer, kan jo sette ut, mottar betaling, kan da banken gjøre, passe på alt det der. Her er det warehouse, kan du bare leie sånn varehustjeneste av noen, behøver ikke være nær varene dine, men allikevel får du akkurat det samme her inne i systemet ditt, og så videre bortover. Så det er lett å sette det ut, og det, du har full kontroll likevel. Så nå i fjor da, eller var det vel i forfjor nå kanskje, så var det jo, gikk av sparmat, sparmat gikk, har jo gått litt dårlig, det er svensk, men i Norge har det gått litt dårlig. Så de omstrukturerte litt da, de la ned Molde-kontoret som lå rett i vegg i vegg med oss her, som brukte SAP. Så de outsourcet fakturing, fakturering. Og det er utrolig lett for dem å gjøre da. Det er bare å si ok, i stedet for at vi har masse, det var noen, til og med noen studenter her som jobbet der borte deltid med å registrere fakturaer. Men de sa jo opp alle de da, og så leide de inn et firma til å gjøre det. Og vi brukte jo i en sånn teater som jeg var med i da, så brukte vi jo ICA. Da før fikk vi fakturaen, kom det her, fakturaer fra ICA. Så ICA Sparmat, her er det vi hadde bestilt da, noen varer, og vi betalte de greiene her. Og så gikk det en par måneder, så får vi fakturaen etter at de outsourcet det. Vi merker, vi går bare i butikken og kjøper på ICA alt som før, men plutselig kom bare fakturaen fra Kredinor, fakturaservice. Bare oppdaget, åja, de ICA kredit, så de har kjøpt alle fakturaene hos ICA dem, og så bare sørger de for å få inn pengene. Og da så har ICA lagt ned den avdelingen her borte, og sparer sikkert kanskje noe på det. Så de her, Kredinor, det er jo en firma da som er bare jobber med fakturering. Så de er jo supereksperter på det, får gjort det her, få inn pengene og styre med det. Så da slipper jo ICA å tenke på det. De er jo mest opptatt av å få solgt mer varer av dem. Så hvis du først har tatt steg og bruker et forretningssystem og gjør det skikkelig, så er det veldig fort. Og så, hvis det er noe som går dårlig, da, så kan du omstrukturere det og legge det ut. Og dette er et viktig prinsipp da, så, som ofte blir litt sånn, mange sier at ERP-systemene er vanskelig og dyr og masse sånne negative ting rundt det da, men det er kanskje enda dyrere å ikke gjøre det. Så hvis du bare sier ok, det koster så mye, men hvis du ikke gjør det, så koster det kanskje enda mer. Og mye av det som skjer med datasystemene, det synes jeg er veldig bra beskrevet av en professor fra MIT da, som skrev allerede på 70-tallet da, så prøvde å si, ok, det som er så spesielt med IT, vi har jo hatt bilen før, vi har jo hatt elektrisitet, og vi har jo hatt masse som hjelper oss å automatisere ting, men det som skjer med en gang når du bruker en datamaskin til å hjelpe oss til å automatisere noe, så får du i tillegg til at du får gjort det du skal gjøre da, så får du masse informasjon om det som blir gjort, du får vite hvem som har gjort det, når de har gjort det, hvor lang tid de bruker, hvor mange råvarer som blir tatt med og brukt og så videre. Du får masse ting rett inn i datamaskinen en gang som du ikke fikk før. Sånn er det jo ikke med en dampmaskin eller med en elektrisk motor eller noe, en bensinmotor på en bil. Du starter jo bilen og kjører, men du vet ikke hvor du kjører fra og til. Sånt? Eller ja, mange sånne ting. Men når du bruker IT til ting, så får du masse tilleggsinformasjon. Hun studerte det her i 10 år da, i mange bedrifter, og så hva som egentlig skjedde da. Så med en gang du begynte å bruke IT, så begynte ting å endre seg. Du fikk en sånn dynamisk situasjon da. For du begynte å bruke IT for å gjøre noe, men så fikk du så mye informasjon at du plutselig, etter hvert så ville det bidra til å endre hele prosessen da. Så det ble noe helt annet enn det du egentlig startet ut med. Så det hun studerte da, i både banker og noen produksjonsbedrifter og så videre da, så viste det seg at for alle de her så endret det hele prosessen. De gjorde noe helt annet enn det de begynte med. Så de som arbeidet der gjorde andre ting, og aktivitetene ble utført på en annen måte. Og det er så klassisk når en holder på med IT at ting endrer seg hele tiden da. Særlig hvis du bruker det på en god måte. Ja, så tok nå et enkelt eksempel som er lett for oss å relatere oss til da. Det er jo for eksempel i kassaapparat. Sånn at i butikker så er jo inntastningen automatisert ved bruk av strekkoder nå, det piper jo bare hele tiden, og beregner beløp og alt der. Så det har jo økt
produktiviteten, de som jobber i kassa. De får mange flere gjennom kassa nå enn de gjorde før. Og det hindrer masse feil. Men akkurat det her var jo greit, så det var det som var egentlig primærgrunnen til å få gjort det her. Men samtidig nå så får jo butikken vite hvor mye som er igjen på lager, hvor mye du har solgt, hver eneste vare. Du får vite hvor mye, hvor rask hver av de som sitter bortover i kassaapparatet og så videre. Og selvfølgelig i dag nå så er det mange butikker som har innført at du bare skanner selv, du har ikke kassabetjening engang. Og det neste nå så kommer det jo at hvert produkt får jo en egen kode, sant? Nå er det jo strekkode på melk, så hvis du kjøper melk så står det ok, 1 liter melk koster 15 kroner. Men de nye nå så er jo hver melk unik, så hver eneste melk har en egen kode da. Hver eneste pakke med melk, så da kan du vite ok, dato og alt da, på lagret ditt. Du vet nøyaktig ok, hvor mange melk er det fra 27.11. på lagret nå. For du vet at du solgte nettopp en. Så du vet hver bidige med minste lille ting da. Så det kommer på hvert produkt. Unike koder. Så det er jo noen... RFI, ja. Men, tror du ikke på det? Nei. Vi har jo... altså, de har jo... Det er noen butikker som har begynt med det. Det er kanskje ikke så mye i Norge. Nei, det er ikke enda, nei. Det er jo den nye standard da, det er EPC, Electronic Product Code. Altså EPC, og det brukes gjerne sånne RFID-brikker. Sånn at det er jo, ja, i stedet for strekkode, så er det en bitte liten chip som stråler ut, sant? Sånn som det er i hundene, hvis dere vet, de er jo merket med sånn på nakken. Vet dere, alle hunder i Norge stort sett i hvert fall har en sånn chip i nakken med en sånn kode. Det er jo en unik kode som du bare leser fra avstand. Og sånn har de gjort lagd Electronic Product Code. Det er en standard for hele verden. Og de har lagt så mange nummer. Plass til 96 bits. Det er så mange nummer at det vil kunne... Det står, du kan liste opp alle produktene i hele verden i så uendelig med tid. Så å si, det er milliarder på milliarder på milliarder. Så det er ingen problem med at det går tom for koder da. Så det gjør at etter hvert nå så vil du få full kontroll med hver minste lille detalj. En ting er hva du har solgt da, men de er jo også særlig på matvarer, så de er veldig opptatt av hvor matvaren kommer ifra. Sånn, så hvis du har kjøpt en liter melk, eller kjøtt typisk sånn som var i Tyskland, så var mange som ble syke av kjøttet, og så var det å finne ut, ok, hvilken del av kjøttet er dårlig og hva er ikke dårlig. Men når du har merket hver pakke, så vet du da hvordan produsenten kommer ifra. Så det er sporing helt ifra bonden, og helt til sluttbruker. Så det er jo sikkerhetsmessige årsaker, men også kvalitetsmessige årsaker da. Sånn som vi i Norge for eksempel ønsker jo å merke fisken for å si, ok, denne fisken her kommer fra Møre og Romsdal, er verdens beste. Og det må stå på pakken da, så de bruker jo mye tid nå på det der med the digital fish, så vi kaller den digitale fisken. Så når du kjøper den, så skal det stå masse om hvor han kommer ifra, og hvor lykkelig han var under oppveksten og så videre. Du ikke risikerer å få en sånn amerikaner eller noe. Altså det er big business, og der skjer det jo veldig mye. Det er jo mange Molde-firmaer, Maritech for eksempel, borte holdt på jo mye med det, og mange som holdt på mye med akkurat det med sporing, hvor du følger produktet helt hele veien. Så det som begynte da med en enkel ting, du tar i bruk automatisering, så plutselig bare endrer det hele greia og måten du jobber på. Så det er jo litt her, nå har vi sett opp kamera for X, altså Himolde X da, for å bare ta opp de forelesningene, for vi kjører jo forelesninger hele tiden, og det er jo masse styr nå på rundt omkring i verden på at ja, andre måter å gi forelesninger på, så bare en rask måte å komme i gang, teste ut nå, bare få opp et kamera, bare la oss sette i gang og se hva som skjer nå, så får vi erfaring med det, så for at et eller annet blir å skje nå, det er ikke naturlig at sånn som jeg ser det i hvert fall at alle står og foreleser akkurat sammen. Her er jo standardbok som er sikkert på 100 universiteter. Og det her er kanskje litt spesielt, men tar du innføring i statistikk, så er det jo alle universiteter i verden har jo det. Innføring i økonomi, alle har jo det. Alle i Norge, alle. Så det er på en måte not sustainable, holdt på å si. Det er ikke bærekraftig det at alle står og foreleser om de samme tingene. Kanskje vi kan snu på det. Flipped education, de sier, ok, dere bare ser på en video, så møtes vi her, og så gjør vi oppgaver i lag.
kan jeg bruke tiden min heller på å snakke, prøve å løse ting da. Jobbe på en helt annen måte enn det vi har gjort før. Så det jeg håper på litt kanskje neste år eller året etter at vi klarer å snu på undervisningen da. Så vi jobber på en annen måte. I stedet for at vi, at jeg i hvert fall står og forklarer noe, så prøver vi å bare kjøre sånn video. Kan dere jo se hjemme på senga, så kan komme hit og så jobber vi sammen om noe. Har mer tro på da. Det er mer effektivt. Vi skal se på en par eksamensoppgaver. Så eksamen er torsdag 19. Det er 4 timer. Ingen hjelpemidler. Så dere må pugge litt. Men nesten alt relaterer seg jo til sånn begrepsforståelse og forretningsprosesser og forretningssystemer rundt det her. Så hvis dere pugger de figurerne i boka, så dette liksom alt det andre på plass på en måte. I hvert fall har du klart bilde av de, så har du et veldig godt utgangspunkt for å huske resten. Skal vi se. Ja, hadde jeg noe spørsmål? Det er jo, jeg har lagt ut noen eksamensoppgaver på Fronter, men det er jo klart det er litt forskjellig pensum i år fra tidligere, så jeg må ha det i mente, så det som jeg spør, jeg sjekker alltid om jeg har det på øvelsen eller på forelesning. Så hvis dere ser et spørsmål som ikke dere finner hos det, jeg må gjerne spørre meg også da, om det er relevant hvis dere lurer på noe, slenge ned på oss der nå. Så hvis dere ikke finner det hos det, så er det ikke aktuelt i år da. For det enkelte året har fokusert på litt andre ting, men i hovedsak så er det jo akkurat det samme. Så på Fronter her nå, så er det jo, her har jeg lagt ut noe. Jeg kan legge ut den fra i fjor, og jeg ser den ikke her enda da. Her er eksamen fra høsten da, for 2 år siden. Så til og med lagt ut sensorveiledning. Det er også, det er ikke en fasit, men det er stikkordmessig hva jeg forventer. Skal vi se øvelse eller høsten. Skal vi se, her er typisk eksamen. Ok, hva er en funksjonell enhet? Begynner med noe sånt. Jeg har snakket om det i år også, så det burde dere kunne ha svart. Men noen som har noen forslag? Hva mener du med det? Det er en typisk, jeg begynner gjerne ener da, fra innledningen av boka da, så det er et eller annet med noe generelt her, en funksjonell enhet. Functional unit. Hva er det i en bedrift? Ja, for eksempel. Det er ting. Hæ? Han sa salgsavdelinger da. Altså funksjonell, det er funksjoner. Så noen sier jo avdelinger, men av en eller annen grunn i litteraturen så sier de bare functional units. Hvis dere ser her så står det ikke departments. Det står ikke sales department. I hvert fall ikke mange plasser. Det står functional units. Fordi at funksjoner som hører i lag da, salg, alt som, alle aktiviteter eller funksjoner som hører i lag, det er en funksjonell enhet. Litt sånn organisasjonsteori tipper jeg det kommer fra. Men det som er, hva er en funksjonell enhet? Det er en avdeling da, kan du si, som gjør ting som henger sammen. For eksempel i salg, så gjør du ting som de holder på med i salg. Lage tilbud og lage ordre, salgsordre. Og her da, det har jeg fokusert på i år også, men det året her da, så snakker jeg jo mye om om det her enheten, altså en funksjonell enhet, det er jo en avdeling, så her kunne være hvem har ansvaret for avdelingen, at avdelingens oppgaver utføres. Det er avdelingslederen. Det er ikke noe lure spørsmål på å si, det er bare, ok, det er avdelingslederen, veldig banalt. For jeg vil jo, ok, så nå neste steg, jeg er på vei til et eller annet her nå. Hva er en forretningsprosess? Sant? Her har vi gått fra avdelingsnivå til forretningsprosess. Og da må en gi definisjonen av en forretningsprosess. Ikke sånn det er, mange har jo mange gode forklaringer på hva en forretningsprosess er. Men i kurset her så skal en skrive opp definisjonen som jeg har gitt da. Nei, det er gjerne enkelt og greit, for at for eksempel når jeg sitter og retter her da, med hva er forretningsprosess, så leter jeg etter de 4 tingene som jeg skrev på tavla da. Har de med de 4 tingene? Sant? Er det aktiviteter i 2 eller flere avdelinger? Sant? Er det
det lager produkter eller tjenester for en kunde, så bare skummer ned gjennom, ser fort det, og hvis alle fire der, så det 100%, det en som mangler 75% og så videre. Så det jo kortere, jeg skal ikke si jo bedre, det bra hvis dere skriver. Men på akkurat noen av de her sånne definisjonsspørsmål, så det ikke noe fordel å skrive for mye, som regel. Og her hvordan gjennomføres alle operasjoner i en forretningsprosess. Det jo litt vanskelig å si sånn, men jeg skrev i parentes, for det året snakket litt mye om ansvarsforhold. Det har ikke vært like aktuelt nå i år, da, selv om det jeg mener her, da, det er akkurat det som jeg tok opp i dag, da, at kan jeg vise dere, har tatt det med i forelesningsnotatene her, da, at skal vi se hvor vi hadde den da. Her det da, øverst på side 10 i boka da. No single group or function is responsible for the execution. Det som jeg sa i sted, at i forretningsprosesser så går de på tvers av avdelingene. Ingen enkelt avdeling er ansvarlig for utførelsen. Så det ville at når jeg skulle beskrive det her med ansvarsforholdet, så sier jeg ok, hver avdeling er ansvarlig for sine ting, mens ingen egentlig er ansvarlig for hele forretningsprosessen. Sånn operativt ansvar. Direktøren er jo selvfølgelig ansvarlig for alt som foregår i bedriften, da. Men sånn operativt ansvar vi tenker på her, da. Siloeffekten, det har vi sett på. Hvilke tre typer data, masterdata, organisasjonsdata, transaksjonsdata, og i eksempler, det her er sånn som dere har hatt på øvelsene. Beskriv hvilke type data du la inn i SAP i øvelse 11. Nå er ikke vi i samme øvelsen, det var en annen øvelse det året, så jeg måtte ha spurt på en annen måte. Men jeg kunne jo plukke ut noen av de spørsmålene i øvelsen, sant? Hvilken type data er dette? Når dere har jo lagt det inn, så noen ganger så har jeg jo spurt, er det masterdata, er det organisasjonsdata eller transaksjonsdata? Sant? Så hvis dere definerer en ny kunde, for eksempel, eller bruker en kunde, oppgir kunde, spør jeg, ok, hvilken data er det her? Ja, det er kunder, det er masterdata. Og så er det her som jeg alltid gir da, så det kommer helt sikkert et sånt her, tegn forretningsprosessmodellen for en manuell, her står det anskaffelsesprosess, sånn at innkjøpsprosessen kunne jeg skrevet og variert litt når jeg oversatt her hva jeg har likt best. Så jeg skrev her innkjøpsprosess, jeg i parentes, og da skulle jeg tegne den med tilhørende avdelinger og dokumenter. Og da mener jeg jo egentlig å tegne den figuren som er i boka. Sant? Dere kan jo tegne noe annet eller noe som ligner, men det, jo mer jeg liker den er, jo gladere blir jeg. Så, for det er jo det jeg er ute etter her da. Det, sant? Og da mener jeg de pilene og alt sånn som det står, og et dokument ser ut som et dokument og så videre. Men om ordene og alt, sant? Om en bytter litt på de eller skriver på norsk og sånne ting, det er ikke så opptatt av. Det mest at du får med strukturen, har med antall steg og antall dokumenter og så videre. Så. Så vi har jo alltid sett på, i her kurset så er det ikke problematisering for å si det sånn, da jeg sier ikke ok, nå, her er et eksempel, nå skal dere forbedre denne prosessen. Sånn at vi bare pugger liksom hva er en prosess nå, og ser på en prosess, så er det veldig sånn rent, aldri noe som skjer, noe galt eller noe. Mens her så var det en oppgave hvor, ok, vi hadde noen varer, commodities, altså sånne ting som bare, altså papir for eksempel, blyant av penner, ting, forbruksmateriell da, heter det vel på norsk kanskje. Ja, standardvarer som ikke varierer merkbart i kvalitet, skruer og myttere, for eksempel ja, commodities. Ok, la oss si at vi har sånne varer og de har veldig lav pris, utgjør en lite del av kostnaden for en bedrift, sant? Så du kjøper inn, vi her også driver å kjøpe inn blyant av penner og papir. Er det virkelig nødvendig å ha en sånn målsom innkjøpsprosess for det her da, kunne jeg tenke seg, sant? Så når det er sånne ting som vi gjør nesten hver dag, og det er veldig små kostnader, og det egentlig koster det mye mer å gjøre jobben enn selve varen koster, sant? Så derfor står det her innkjøpsprosessen som du har beskrevet ovenfor da, kan være uforholdsmessig dyr å gjennomføre for sånne type varer. En måte å gjøre det her mer effektivt er å bruke et system som automatisk måler hvor mye som er igjen på lager,
Sånn at når du kommer under en viss grense, så sender systemet bare en innkjøpsordre og går til en leverandør, så du sitter jo og taster inn det her selv. Sant? Det er jo veldig vanlig nå. Og da er det, ok, tegn innkjøpsprosessen med denne endringen. For eksempel, hva måtte den gjøre? Så man gjør den akkurat i begynnelsen av prosessen der, i stedet for at han på lagret sitter og taster inn og lager en innkjøpsrekvisisjon, så bare kutter han det, så går den rett på at systemet genererer da en innkjøpsordre. Og hvordan den tegner det, det er ikke noe sånn egentlig fasit på, bare sånn at den skjønner at ok, den kan endre litt på prosessen. Og det kan jo hende jeg spør om noe lignende i år da, at jeg må justere bittelitt på de her standardprosessene, men det er ikke mye, så vi har ikke brukt noe særlig tid på det, så jeg synes ikke det er rettferdig å spørre dere så mye om det, selvfølgelig da. Så jeg blir stort sett alt i alle hovedsak spør om sånn som det er gjort på øvelsene, kan du si, og i boka i slutten av hvert kapittel. Ok, nå ser jeg vi er på overtid, skulle ha hatt pause, men jeg tror jeg bare gjør meg ferdig nå. Ok, er enig, ja, for jeg glemte det av, så vi har jo ikke så mye igjen. Ok, så det var den der. Det var fra to år tilbake, det her, høsten 11. Her for eksempel, dere kan jo se typisk sånn her, beskriver three-way match i innkjøpsprosessen. Noen som husker noe av det der, når du gjør et innkjøp, hva vi mente med three-way match. Akkurat det var jo noe av det første i begynnelsen da. Står i det stikkordet vi. Det betyr at når du skal betale regninger, da, så må du sjekke ordren, at du har bestilt deg greiene, du innkjøp, sant? Og så må du sjekke at varen er kommet inn på lagret, og, så du har goods received, du har ordren, og du har fått faktura. Det er tre ting. Når du har fått de tre tingene, da betaler du. Det har vi jo hatt i året, da. Så det er nå. Og så er det, ja. Tegn hovedstegene i produksjonsprosessen, men nå skriver jeg her når du bruker et forretningssystem, så da er det den modellen hvor du har et ERP-system. Sant? Så det er stort sett sånn det med, helt sikkert i år også blir det noe sånt, at du skriver en figur hvor du bruker et forretningssystem. Den som stod ovenfor, da stod det, skal vi se hva den formuleringen der, det var oppgave 2, tegn forretningsprosess for anskaffelse eller innkjøp da. Åh. Manuell står det her da, så her skal du ikke tegne på ERP-systemet. Her er det bare tegnet de her med dokument under. Sånn. Så det er ett av to. Enten tegner den ene figuren, eller jeg kan for så vidt be dere tegne begge da, og skrive om litt om forskjellen, ikke det? Og for alle de her prosessene, så er det jo masterdata, så jeg kan jo her, så tok jeg, ok, hva er work center, arbeidsstasjon, hva er det for noe? Sånn at det er plassene at med samlebåndet, du står, vi hadde jo eksempel i boka, så var det tre plasser de stod og jobbet for å skru sammen en sykkel, nei, sånn rullebrett, det er jo en arbeidsstasjon. Og routing, det er hvordan rekkefølgen mellom de er. Så jeg kunne jo be dere beskrive, det er bare så kort den beskriver det da, går ikke inn i noe, det er jo masse en kunne ha sagt om det, men her så er det mer en sånn begrepsforståelse. Det er jo masterdata for produksjonsprosessen. Ja, skal vi se noen SAP-greier her da. Her var noe, ja. Se skjermbildet, skal vi se her. Her er et skjermbilde, jeg kunne lime på et sånt skjermbilde og spørre, hva er det her for noe da? Hvordan prosess tilhører det? Hva er det for noe? Og hvordan steg i forretningsprosessen tilhører det. Skal vi se hva jeg spurte om her. Da leser man jo bare overskriften post incoming payments. Så det er noen som har betalt noe til oss. Så det er tydelig at det er hvordan prosess er det når noen betaler til oss. Salg, ja. Så det er jo salgsprosessen. Så det er faktisk ganske mange som ikke skrev det. Men, skal vi se hva det står... Nei, det var kanskje ikke det her jeg spurte på den måten, skal vi se. Jo, her er det. Det står jo til og med at du registrerer en salgsordre. Hvilken forretningsprosess er skjermbildet knyttet til? Så det, men det er klart, altså, det, man kan fort bli forvirret, skrive innkjøp, for at den, altså, det ligner jo litt på det ene også, da, at den,
skulle betale noe der og så videre, så og hvordan steg er det, sant? Det er på slutten og utfører betaling. Ja, så jeg kunne spurt noe sånt. Det var den. Skal vi se om det var noe særlig forskjell. Alle de her ser, hvis vi tar her fra fjoråret, der har vi tatt med kjernbil av stock requirements list, som vi har snakket litt mye om i år også, så det er jo litt aktuelt da. Og så er jeg, ok, hvis den ser et sånt her, jøss, det var mye rart da, men jeg kan spørre, hva er det som står i en kolonne her da? Her står det PLD, ORD. Hva er det? Ok, her, PLD, ORD. Hvis du husker tilbake, ok, planned order, da vet du, ok, her er det noen som driver planlegg produksjon. Sånn, for det er jo det der med første steg i produksjonsprosessen, planned order. Her nede så har det dukket opp PRD, or production order, så her har det blitt konvertert fra en planorder til produksjonsordre. Så selv om når jeg legger på sånne ting som det her, så blir jeg bare selvfølgelig å spørre om det vi har snakket om. Det vi har snakket om i den kolonna her, i hovedsak. Ikke så mye om de exceptions og mye detaljer rundt det andre her da. Så det jeg fokuserer på egentlig det her, for det her angir egentlig status til prosessen da. Til prosessen ned. Så her spurte jeg ganske enkelt, hvilken forretningsprosess er under utførelse, og hvilke to steg i prosessen jeg snakker om. Ok, det er produksjonsprosessen. Det ser vi for at det er en planned order, så det er det første steget i produksjonsprosessen. Den forespør produksjon. Production order, godkjenner produksjon, det er andre steget. Vi ser om vi har en definisjon. Ja, her er det første spørsmål. Hva er definisjonen på en forretningsprosess? Ok, så lagde jeg en tabell. Tok jeg vel svar ja eller nei? Jeg lag og sender en innkjøpsordre en forretningsprosess? Ja? Ja. Akkurat, det er litt sånn, men det var ikke så god oppgave for at akkurat for at det ble litt sånn ja og nei, og så uten ja, bra begrunnelse, det var nesten ingen som skrev noe særlig der da, sånn at jeg blir ikke å spørre på denne måten i år da, med sånn ja og nei, for at ja, det kan tolkes ulikt da, men derfor skrev jeg begrunnelse her, men det at uansett hva du svarte, om du svarte ja eller nei, så hvis du har begrunnet det riktig da, så kunne jeg gitt rett på begge da, den ene kunne ha svart ja. Og så skrev jeg ok, fordi at det involverer jo å plukke varene, og, nei, også motta varene og så videre, og betale. Og hvis man hadde skrevet det i begrunnelsen, så måtte jeg jo si ok, det er noe riktig det da, men ja, da er det jo en forretningsprosess. Men jeg var jo egentlig ute etter at det skulle stå nei her. Nei, og at det er fordi at det er bare to aktiviteter i innkjøpsavdelingen. Eller en aktivitet, ja, to aktiviteter. Mottavarer, skal vi se. Human Capital Management, det har ikke jeg snakket så mye om nå, men det står i siste kapittel som et eksempel på en annen forretningsprosess. Det betyr, så her skulle vært ja, det ligger noe i løsningsforslaget, fordi at det her er fra du begynner å rekruttere folk, helt til de blir ansatt, og helt til de slutter i bedriften. Så da er det både personalavdelinger, økonomiavdelinger og flere avdelinger involvert da. Det står litt om det i kapittel 6, men i år har jeg ikke snakket så mye om det, så i år er det ikke like aktuelt. Tilsvarende med de andre her, supply chain management, også nevnt i kapittel 6 da. Så det er også en, her ville vært ja. Jeg har lagt løsningsforslaget ut, så det står der. Står ikke i tvil. Motta kundeordre, det er typisk en, og her ville det være nei. Sant? Hopper over en utførproduksjon, nei, det er ikke noe forretningsprosess, det er en ting. Send varer, nei. Anskaffelse, procurement, tja, sånn at man vet hva det kommer an på, så har vi kanskje sagt ja, så fordi at det er, prikk, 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 fordi at det er både det å foreta bestilling, motta det og betale hele prosessen. Send faktura til kunden, nei, det er bare et steg i prosessen. Her skal vi beskrive,
fysisk data, dokument, informasjonsstrøm i forbindelse med en forretningsprosess. Da mente jeg egentlig beskrive hva er det for noe av de her tingene her. Jeg kunne jo gått i det et eksempel. Det var noen som brukte voldsomt med tid og skrev et langt eksempel, men jeg skulle egentlig bare forholdet mellom de. Fysisk data, fysisk strøm, altså workflow, det folkene gjør. Datastrøm, det det som inngår i dokumentene. Og dokumentene, det altså samling av dataene, og informasjonsstrøm, en samling av dokument, egentlig, da, eller oversikt over en prosessgjennomføring, eller flere prosessgjennomføringer. Så det står jo for hvert kapittel i boka, da, gjentatt de samme tingene. Nei, sånn er det. Så nå ligger det jo ute da. Nå skal jeg legge ut den her siste eksamen også her på, skal vi se, fronter der. Skal vi se på sensorveiledning her kanskje, open. Det var her det var med tabellen. Litt usikker. Det bruker å være Berit Helgheim som har vært intern sensor, eller så har jeg brukt noen på Universitetet i Agder. De har jo sin egen ERP-avdeling der. Men i år er jeg litt usikker for at Berit er borte akkurat nå, men så det blir vel noen andre da. Her var Eli Hus da, ja, hun rettet vel det året her da, når det var 2011 på Universitetet i Agder. De har noe lignende, nettopp vært sensor for dem der nede nå, i går var det sensor der. Masternivå er ikke nok, men omtrent det samme. Ja. Så her er det som jeg hadde i sted, hva er en funksjonell enhet? Det er en organisatorisk enhet, typisk en avdeling som er ansvarig for aktiviteter innen et fagområde. Så videre. Sånn har jeg skissert svar nedover da. Og der vi skal tegne figurer, jeg har stort sett ikke orket å tegne det i Word, jeg bare limte inn figuren fra boka. Så det her ligger jo ute da, så jeg anbefaler jo egentlig å ikke å sitte og stirre på alle de løsningsforslagene. Det enkleste er altså bare ta for eksempel på når vi har salgsprosessen, så la jeg jo ut sånn blanke sånn foiler da, som det ikke står fylt ut noe på. Så bare se om du klarer å huske stegene, eller egentlig bare prøve å legge bort alle papir og se, ok, klarer du å tegne hovedstegene i salgsprosessen, innkjøpsprosessen, produksjonsprosessen? Klarer du liksom, ok, du begynner med en forespørsel, skal godkjennes, skal leveres. Hver prosess, prøv å tegne opp stegene uten å se, men selvfølgelig hvis du ikke husker det, så bare slår den opp og ser. For bare å lese det her, det blir jo litt det er litt sånn pygge, litt kjedelig kanskje, og det er vanskelig egentlig å få så mye ut av. Så egentlig det beste er å ta de oppgavene, og så ta oppgavene her og prøve å svare på dem, og så etter du har svart på dem, så kan du jo sjekke om det stemmer sånn cirka med det som jeg skrev da. Og hvis det er noe du lurer på, så er det bare selvfølgelig å komme innom eller sende en e-post eller noe. Nå er det litt roligere. Skal jeg prøve å være litt rask og svare på e-posten. Yes. Logg ut. Dette var lett. Da er det bare å sette seg ned og lese. Ja, 19 er litt sent, det er kanskje litt dumt, men på den andre siden er folk jo veldig god tid å repetere.